Ja, ja, da var vi i Frafjord. Vi skulle gått til noen ball. Det skulle vi gjort. Vi skulle hatt en marsjete, Martin. Det skulle vi gjort. Da er vi klare til å hoppe ut i elva. Hiv dere uti, kom an! Oh yeah.
Jeg møtte ikke det helt, det var helt tomt der. Ja. Action.